Yes, Daniel her. Det har vært fantastisk å være med TX Vikings her on show. Midt i sentrum her på Moss, på Mossedagene. Kom hit og kjente bare virkelig Guds kraft. Flere hundre har gått forbi her og blitt velsignet. Flere hundre har fått lov å høre Jesus bli proklamert på gatene. Og Gud har gjort det. Vi regner mer enn 400 stykker som var og bare ble rocka. Det er fantastisk. Og folk kom frem og ville ta imot Jesus, både voksne og barn. Og så i tillegg til det her, så var det flere som ville bli helbredet. Vi ba for dem for helbredelse for flere. Hei, hei. Så ble velsignet, og vi fikk virkelig bare lov å så inn i mennesker. Flere bare for unge folk, helbredelse der kjente Guds kraft kom, og flere som kjente varme. Og så fikk lov å dele, så bare folk ble grepet av budskapet. Noen ble veldig møtt av det når vi delte om både det med tidligere folk i teamet, så de slette med rus, og så det med mobbing og frihet fra mobbing, traff veldig mange. Og så den følelsen av å kjenne Jesus personlig, at Gud er ikke religiøs, det er ikke religion, men relasjon. Så det her har vært bra, så Gud er god. Så gled meg videre, og så skal vi nå fortsette å bare elske mennesker med Guds nåde. Og det er bare å åpne døret her på Moss, helt rått. Bare se hvordan evangeliet har fremgang. Det er nydelig, så Gud er god. Og nå skal jeg skynde meg og rekke toget mitt, så... Yes, her deler vi litt. Har dere noen kommentarer til video? Er det bra, folkens? Ja, veldig bra. Ja, det er helt fint å se dere og høre dere i dag. Ja. Flott vitnesbyrd. Ja. Stå på. Fantastisk, veldig bra. Veldig godt. Så nå roer vi litt ned med å se på barnehagen og litt sånn. Veldig bra. Tur er fornøyd. Ja, det her har vært fantastisk. Ja. Jeg må si det. Amen.